President, jeg vil gjerne slutte meg til representanten Graham som sa at det var flott å starte året med en skoledebatt, for det ingen tvil om at å skape en bedre skole og mer kompetanse i det norske samfunn vår hovedutfordring. Men om jeg skulle ha lyttet til de rødgrønne, så skulle jeg nesten tro at debatten var for eller mot Torger Ødegaard, og da helst mot. For det jo ikke stort annet som går igjen. Og det undrer meg at man ikke har fokus på at vi faktisk ikke har en skole som skaper de resultatene man skulle forvente. Vi har en skole som reproduserer sosiale forskjeller, og det helt uakseptabelt. Og inntil vi har løsning på den, så vil jeg foretrukket at man hadde en debatt som rettet seg mot kunnskap, og hvordan vi faktisk får kunnskap inn i skolen. Og sånn jeg ser det, så det helt sentrale i forhold til å få kunnskap inn i skolen, så det et sterkt eierskap. Det god ledelse gjennom kompetente rektorer, og det god klasseledelse gjennom gode lærere. Og det håper jeg det faktisk kan være enighet om. Og man kan være for eller mot Torger Ødegaard og Oslo-skolen, men det ingen tvil om at de heller har vist vei i den debatten her. Det mange som følger etter, heldigvis, men fortsatt det også mange som ikke har tatt det lokale ansvar i å ta et sterkt eierskap. Men jeg konstaterer egentlig at Øystein Djupedal fikk rett da han sa at det holdt ikke med en god skolepolitikk bare å være mot Kristin Clemet. Nå har jeg i og for seg registrert at de fleste har adoptert det Kristin Clemet sto for. Men jeg har lyst til å si litt om nasjonale prøver, for å undre meg at man ikke har mer fokus på de. For de faktisk retningsgivende for hvem som lykkes, hva som gode grep i skolen, og også hvem som har utfordringer. De sier ikke alt, men de kan si ganske mye. Og jeg får ganske mange henvendelser fra lokale politikere som synes det vanskelig å få tilgang til nasjonale prøver, og få tilgang til resultatene fra nasjonale prøver, og dermed så kan de heller ikke utøve det gode lokale eierskapet. Der burde vi i hvert fall starte. Regjeringen stemte også i fjor mot forslag om å utvikle tydeligere retningslinjer for nasjonale prøver, og det forundrer meg at man ikke har tatt utfordringen, for jeg får også ganske mange henvendelser fra lærere som bekymret over at prøvene ikke har samme beskyttelse som for eksempel eksamen. Mange skoler blir prøvene kjent i forkant. Lærerne retter sine egne klasser, og sitter også som oppsittere og oppassere for sine egne klasser. Altså kan vi ikke garantere at det ikke jukses. Dette her dreier seg også mye mer om bare om fritaksstatistikken. Det dreier seg om hele gjennomføringen av en veldig sentral del av det å skape god oversikt og utvikling i norsk skole. Og jeg håper at statsråden tar med seg det, at her ligger det en utfordring, selv om man har stemt imot det på Stortinget. Takk.